For å registrere fravær tar du utgangspunkt i forsidebildet, hvor alle ansatte fremkommer, samt en ukesoversikt. Forsidebildet viser den uken som til enhver tid er gjeldende. For å endre uke for registrering, bla frem og tilbake på ukevelgeren. For å registrere et fravær, velg den dagen som du ønsker å registrere ved å klikke på «Klikk for å registrere». Dersom fraværet strekker seg over flere dager, kan du enkelt registrere dette ved å merke av for hvilke dager det gjelder. Til slutt velger du hvilket type fravær som skal registreres. Dersom fraværet strekker seg sammenhengende utover noen få dager, vil det være enklest å gå til funksjonen langtidsfravær. Legg inn startdato. Legg inn sluttdato. Merk så hvilket type fravær det gjelder. Vær oppmerksom på at dersom det gjelder gradert sykefravær, angi grad før du markerer type fravær. Dersom du har registrert feil, har du mulighet til å slette fravær. Dette gjør du enkelt ved å hake av aktuelle dager, for deretter å trykke på slett.